folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag skal vi spille Fortnite, men vi skal sjekke noen av sammenhengene med alle seasonene. Hvis dere har sett den der i bakgrunnen, på der bakgrunnen, ser dere den store bamserobotten. Den har vært i en annen season før, og den har ikke blitt sett igjen i en season før nå. Og den der store nye greia, The Collider, den har vært i en season, eller den har vært på et bilde, den har vært det der skinnet som, den har vært med, det der skinnet sto og sto oppe og gjemte seg for hun der dama, hun der botten, for at hun ikke skulle bli funnet av dem. Og så hadde hun dama, som var så slemme, hun hadde et bilde av The Collider greia. Vi ser videoen. Har du kommet til et nytt sted i teltet? En. Går til neste cup. Om 7 timer. Ok, så. Vi skal ta solo. Nei, vi må først kjøpe en OB, og hun kan OB. Sjøfa. Obi-Wan-Kenobi. Må han Obi-Wan-Kenobi sotte på meg. Finn sannheten. Om alt. Jeg må beskytte alt. Hele verden står på spill. Morad. Man bra gløder. Man. Be one can open. May the force be with you. May the force be with you. Fjerde mai blir med deg.
May the force be with you. Her er det fort press. Du vet hva vi har. Jeg blir ikke noe bort. Jeg skal redde alle. Bare damme. Que por mundo. Thank you.
få litt kul stuff. Var han død? Livet han, eller? Nei, han livet var han død, tror jeg. Han må campe der.
vet dere ikke. Ok, jeg er så lykkelig her. Sagt folk igjen. Folkene. Han bare har tanks. Pass med da. Der er han. Dead ass! Der var jeg lucky. Okay, we can move. Det er bare... Og det er han der igjen! Det er bare han igjen! Der er han, der er han. Ja da! May the force be with you. Su! Herlig da! God, folkens, det er vant da. Jeg har vunnet med Obi-Wan Kenobi. Jeg var så lukken i denne runden, og Obi-Wan Kenobi har seiret. Håper jeg vinner denne runden. Vær så snill, gjør det. Jeg blir glad hvis jeg gjør det.
på ett ställe där, för de har lite folk. Kanske då. Bara att bli spanarna. Helt ikke til som jeg sa, men jeg fikk garantert ganske mange. Dere ser jo sikkert det at alle må se på videoene. Ikke dit over helikopter. Deilig. Nei, jeg tar ikke det, for det er risikabelt hvis noen skyter ned av døra. Og de langs har fått merke til meg. Og bare sjekke opp quests. Med meg. Og jeg rettet den. Jeg visste at jeg tenkte jeg så på den. Jeg må ikke gå inn i fight, for da kan jeg dømme klona. Ikke dømme klona. Like og abonner, sånn at jeg vant den. Aldri kanskje jeg vinner med denne sak. Thank you.
shotgun ammo. Tror du måste vara thank you.
18 folk igjen. Sjálf. Folk igjen. Folk igjen fortsatt. Folk. Nei! Ett skudd! Men takk for at dere så på. Husk å like og abonner. Ha det.